med kjønnstyranniet. Ja, ikke noe, ja. 5, 6, 7, 8. Alle kropper er jo flotte. Det er noen som kan alt. Det er veldig bra. Vi prøver hele greia flere ganger etter andre. Eller i hvert fall to ganger etter andre. 1, 2, 3, 4. Ned med kjønnstyranniet. 5, 6, 7, 8. Alle kropper er jo flotte. Woo!